Det er mye bra å drive, har du hørt inn på det siste, men tenk om du er inne i den. Hjelpen er til å drøse. Nei, jeg får hjelp. Jeg får kjøre. Følg da, følg da. Jeg tenker ikke til å si, men nå har du hundret inn ut i min da, Fito. Da kan du gå. Så jeg håper både Arne og Robert, hvis du har tida under sjekkpunktet, at du kan komme til Viker og føre et par kommentarer. Da blir det veldig koselig. Da har vi altså to løper i mål, for sjekkpunktet så langt. Arne Lietlev, Torsting og Robert Sørli.